Dette den første sportsbilen min. Den står fortsatt i garasjen og samler verdi. For 15 år siden fikk vi tak i denne klassikeren. Verdifull sak. Men det mest verdifulle av alt, det har jeg ikke lenger. Ida, datteren min, tok livet sitt for 3 år siden. Landsforeningen for forebygging av selvskading og selvmord hjelper og støtter deg hvis du opplever å miste eller tror du i ferd med å miste noen du glad i. Les mer på selvskading.org.